Hva det vi ser her på dette bildet her, Torbjørn? Her ser vi jo Galeivågen midt i bildet. Og så har vi Grønnaviga på Buøy som ligger her. Buøy ring går her. Og på andre siden, på Hundvåg-siden, så begynner vi her ute med Brødrene Anda. Skipsopphoggingen. Er den nedlagt nå? Den er nå nedlagt, ja. Så der er det bygd veldig mye hus rundt her. Sannsynligvis er dette tatt sånn tidlig på 70-tallet, rundt 1970, eller skiftet 60, altså 69-70 der omkring, vil jeg tippe. Videre her har vi Prestekaien. Og her der er huset der Dyddi hadde butikk. Dyddi og Kasper drev butikk herifra. Her er en del hus. Var det der dere handlet? Nei, vi handlet ikke der, men du vet, i den tiden var det var en kolonialbutikk der. Inne i Krossen, helt her inne, var det 3 små kolonialbutikker. Så dette var butikken for området rundt her. Og hun stod på butikken, og mannen han syklet rundt med varene? Og mannen syklet rundt med varene. Så fikk du prossen med varer på døra. Ja. Kommer vi litt lenger bortover her, så er det jo Brødrene Bjørnevik, mekanisk verksted, og Slipp og mekanisk verksted heter det vel. Ja, det var en stor arbeidsplass i gamle Hundvåg 1 som gikk her. Den hadde både morgenruta fra byen, da gikk jo innom kaien hos Brødrene Anda, innom Prestekaien, og innom kaien hos Brødrene Bjørnevik før hun gikk helt inn til enden i Galeivågen. Ja. Og samme anløpet ut igjen på ettermiddagen. Ja, var det den du reiste med når du reiste på skole i byen, eller? Ja, når vi begynte på realskolen, så var det Hundvåg 1 til byen. Og så buss til Tasta, eller? Ja, buss til Tasta og til Hetland videregående. Det var skolebuss på kaien for de fleste. Da. Og så er det masse bebyggelse utover her på? Ja, du vet, det er skrekkelig mye her som er forandret og bygd ned. Hvis du ser borti her, altså bak gardsbruket til Ingvar Østbø, så her ligger nå Hundvåghallen og det store idrettsanlegget. Her oppe ligger det som er Øyane sykehjem. Det er ikke bygd her, så vidt vi kan se. Og så har vi videre utover Lundsneset og Lundsvågen her. Over til Langøy, Bjørnøyna og Kallakssundet, der brua over til Bjørnøy nå går over her. Altså veien, den Hundvåg ring er jo bygd her, men går over via Øvre Vågen. Nå er jo veien lagt om og går her. Ja. Og hvor var barndomshjemmet ditt nede i dette her mulder av hus? Jeg sprang og trudde rundt her. Der er huset, og der er løa, og dette er bygd etter at det store drivhuset kom på plass. Det var vel siste halvdel av 60-året, så vidt jeg husker. Ja. Det er vemodig å se dette her igjen nå? Ja, jeg vet ikke det. Det er klart det var kjekt. Kjekt å bo på Hundvåg, det var jo det. I den tiden var vi jo atskillig færre og kjente de fleste rundt omkring, og det var på bondelandet, det var langt til byen. Så du er en liten sånn bonde i Aftenbladet, du? Ja, det er nok det. Ja. Du kan ikke skrive en leder, du som skriver ledere i aviser, kunne ikke skrive en leder om at du skrutt tida tilbake her, synes du? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror vi skal være takknemlige noen hver for at det går fremover.